ett ögonblick. Jag lever och duscher. Kom in. Svein Olav Pettersen, Drammen Sjarmeinstitutt. Åja. Buskerudmester. Takk skal du ha. Det er Marve Fleksnes, Omansbyens sjarmeskole. Overlegen vinner. Vi skal nok få det hyggelig sammen. Skal vi da? Kan vi ikke ta det på den måten da? Jeg har ikke tatt det på noen måte, jeg bare tar det. Bare vent til jeg får pakket opp bildene mine. Ja. Det er jo bare bildet av deg selv der, jo. Jeg kan ikke tenke meg noe bedre selskap, ja. Det kan jeg. Så tar jeg denne sengen. Nei, da, du tar denne sengen her. Jeg tar denne. Ja, men hører du ikke at jeg sier at du tar denne, da? Ja, men jeg kan ikke ta den. Du tar den. Jeg tar ikke denne. Ja, men jeg må ha den sengen, for jeg kan ikke ligge borte ved vinduet. Ja, men jeg har, den sengen har jeg... Jeg blir forkjølt. Jeg kan skjønne norsk, da. Sånn. Det var din seng. Den er min. Det der, som du gjorde der, det der buskerudtrikset der, det skal jeg ta og melde til Stevnes oppmann. Det var usjarmerende opptreden som ikke gagner sjarmesaken i Norge. Nå går jeg, så skal jeg si det til den. Da starter du med 10 minuspoeng. Ja, hvem er det? Det er fra resepsjonen. Vi har en liten presang til dem. Ja, bare kom inn. Jeg har hendene så forferdelig fulle. Jeg har med blomster, nakendanseriner og fransk champagne. Ja, vent litt da. Idioten, det her holder ikke 5 minutter. Jeg kommer opp på rommet. Han der, vi er ikke bo sammen. Han har ødelagt en seng. Du tar ikke den telefonen her, jeg skal snakke til deg. Nå skal du høre på meg, Porti. Du, han, jeg skal ha enkeltrom og slappe av ordentlig før konkurransen. Der holder ikke noen ting. 161, ja. Jeg håper det er bedre.